Nå skal jeg og broderen på fisketur. Vi er på vei inn i fjellet som vi har vokst opp i, og vi skal tilbringe et helt døgn inn her. Har du den? Der har jeg fisket også. Må være fint altså. Nå skal vi først gå ca. 3 kilometer. Da kommer vi til en liten elv. Og der vi skal krysse den er det en ganske stor kulp. Så spørs om vi skal tjuvstarte med et par kast der. På den stubben der pleide vi å ta pause når vi var små. Ups. Der var etter. Det er litt aktivitet i den strømmen som kommer inn i kulpen der. Så jeg tror jeg skal prøve å gå fort over på andre siden og se om jeg klarer å lure dem. Se hva som skjer nå da. Rett i steinen. Oi, der ja. Jeg har ikke fisket mye med haspel siste årene. Det skal jeg innrømme. Kan godt hende jeg skremte den der, sånn jeg var kødda til. Jeg får grunn til det. Har du logget her og passet på sekken, da? Nå har vi fått sekken på ryggen igjen. Skal vi fortsette innover fjellet. Det er vel 2 kilometer omtrent et vatten vi skal fiske litt i. Den så den ikke. Hvordan går det her, bikkjer? Skal jeg prøve å komme over uten å plumpe her, da? Mygg, ass. Det ble helt syke mengder med mygg nede i skogene. Prøv å komme oss opp til der vinden tar litt ned. Her kan jeg skimte vattnet borti. Skal vi se her da, første kastet. Ah, jeg har gjort det der så mange ganger i dag. Har du den? Ah, jeg gjør det hver gang. Var det fisk? Er den litt finere, eller? Ohoi! Takk, takk, takk! Ja, men den der tar vi. Ja, ja. Ah! Der har jeg fisket også. Da var første på meg på plass også. Ah, tok jeg helt i nei! Jeg klødde meg på kneet, så sluken datt. Så jeg en kom inn og tok. Det var jo greit bedt på det vattnet her, så nå har vi jo brukt litt lengre tid enn vi hadde tenkt på å fiske oss bortover her. Men skal ikke klage på at den får fisk. Nå skal vi gå siste kilometeren opp til der vi skal sette opp teltene og fiske i kveld. Der er det et lite vann. Da fant vi rypa også da. Der nede på vattnet. Og her har vi funnet oss selv plass. Her. Å fy faen, det var godt. Vi har jo bært litt unødvendig tungt i dag da. For begge har fått seg nytt telt, og begge hadde lyst til å teste det ut. Så vidt det er en annen mygg altså. Da er det meste på plass. Vi har hentet ved til kveldsbordet. Fått i oss mat, fått i oss drikke. Bikkjene har fått mat, bikkjene har fått drikke. Så nå skal det fiskes. Hei de. Og det ble jo en helt nydelig kveld det her. Nå er jeg ganske spent. Det vattnet her er kjent for å ha litt større fisker. Nå skal vi ta oss en runde rundt vattnet med slukstangen. Fy faen, det her var fint. Jeg har funnet en fisk som har vært oppe her. 2 ganger. Der er den etter. Åh, den er ikke så dum. Det var nesten.
Nå har vi brukt 1,5-2 timer på å fiske oss rundt vattnet, og vi har sett noen ordentlig fine ørreter, men vi har ikke fått noen til å ta. Men vi visste jo at det vattnet her var litt sånn der high risk, high reward vatten. Så nå spørs det om det blir bålkos resten av kvelden. Det er så mye mygg! Jeg tror jeg har 30 mygg på det kneet her. Måtte vi endelig kvitt den jævla myggen nå? God morgen, og begynner det å bli for varmt å ligge i teltet. Jeg lurer på om jeg skal få på meg fillene og fiske med en kjapp runde rundt det vattnet vi fisket i går kveld før vi begynner med frokost og tar ned campen. Skal du være med ute og fiske, eller? Ser ikke sånn ut. Prøv å få vasket bort litt av det her trøtteste trinnet. Nå har jeg hatt 2 runder rundt vatten her, en i går kveld og en nå på morgenen. Og sånn det er oppe i fjellene her, så er det enten vatten med mye fisk i og ganske småfallen fisk, eller så er det sånn som her at det kan nesten virke helt dødt, men så går det noe ordentlig rugger der. Og hadde det smelt på her, så hadde det sikkert vært et sted mellom 1 og 3 kilo, tipper jeg. Vi sjanset på å gå opp her, for muligheten til å komme bort til ordentlig stor fisk, men det ga ikke uttelling den gangen her. Nå skal jeg hente litt vatten og starte på frokosten, og vi ser om det blir liv i broderen etter hvert. Nå skal teltet ned, så skal vi pakke sekkene og begynne å bevege på oss. Det blir for smått å ta med seg hjem. Det ble litt for mye vind oppe ved vannet, så nå tar vi en litt annen rute ned igjen til bilen. Og da går vi innom en liten fjellelv, samme elva som vi startet med å fiske i går, men ganske mye lenger inn i fjellet. Nå vet du. Her har vi en. Småtass. Der har jeg. Nei! Det var surt å miste den der, ass. Har ikke fått mye fisk på den turen her. Da har vi kommet frem til en ny kulp. Nei! Her var jeg borte i en fisk til. Den var heller ikke sånn aller verst. Da røyk det i skjøyten mellom fortom og tippeten. Se om det går an å lure inn i den kulpen her, da. Nei! Da har vi begynt gåturen til bilen. Fisket har jo vært litt undermiddels, og godt undermiddels på min egen del. Men tross ganske dårlig fiske, og mye vind og mye mygg, så har vi jo hatt en veldig fin tur i fjellet.